lads, hva skjer? Og velkommen tilbake til Goldcraft Top 5. Dere hørte meg, folkens, dette er en ny serie, så uansett hvilken kanal du kommer fra, enten om det er fra Goldcraft-kanalen eller min kanal, velkommen til den nye serien her. Jeg har fått den æren av å bli en host for Goldcraft Top 5, som er basert på samme konsept som min forrige, eller min andre Top 5-serie. For de av dere som lurer litt på hva det her er for noe, så er dette da en weekly video som kommer ut en gang i uken, hver eneste lørdag på Goldcraft-kanalen, og hver eneste søndag på min kanal, hvor vi nå skal fremme Goldcraft sitt beste talent. Så du har muligheten der ute, som en spiller fra Goldcraft, å sende inn et klipp på maks 40 sekunder av det beste du har gjort på Goldcraft den uken der, til den mailen som kommer til å komme nå, som er da goldcraft top5@gmail.com, hvor jeg da skal plukke ut 5 vinnere som kommer hver uke, og også da får en shoutout med sin kanal nede i desk. Hvis dere lurer på hva Goldcraft er for noe, hvis dere er fra min kanal, så ønsker jeg bare å si noe at Goldcraft er en Minecraft-relatert server, kan formidle den sammen med PP Heroes, blandet med Minecraft, altså det er en veldig sånn der fun game server, og IP-en til Goldcraft, det er goldcraft.no og goldcraft.net, også alle andre IP-er til forum, adresse sånn til forum, T sånt er nede i desk, hvis du har gjort det, sjekk det ut, og jeg bare gir en stor, stor takk til deres eier, Goldiser, for at man blir host for den scenen her, og jeg håper alle dere blir fornøyde med det her, så ønsker jeg alle sammen en hjertelig god dag videre, så snakkes vi, peace out. We can make it up, so let's go. People gonna come and try to knock you down. Rather see you hurt laying on the ground. But when they try and tell you no, remember anything is possible.